Hei, det er videoblogg nå. Sist blir dette. Oi, jeg har zoomet inn. Faen, ja drit, jeg zoomer, jeg. Hei, Aksel! Lars, jeg er videoblogger. Vi må jo Oi. Nå skal vi ut. Se på alle andre. Ja. Det er meg. Hei, Louisa. Skal det gå? Hvorfor det? Ja. Det går. Ha det. Smil. Jeg er videoblogger. Nei, kødder ikke. Smil alle sammen. Her har vi altså røykegruppen. Oi, sol. Faen. Smil Annette. Jævla alkis. Nei, bare tuller. Jeg vet, jeg kalte Emilie hin dagen alkis, og hun bare jeg er så jævla lei at vi folk kaller meg alkis. Fy faen. Hei, Jonny. Hei, Stian. Jeg tar ikke bilder. Jeg tar ikke bilder. Dere så helvete feiler deg. Alle sånne bilder skal jeg dette er ikke på Facebook, hva faen? Dette er på bloggen min selv. Ja, det gjør det. Oi, gratulerer med veldig fin blogg. Kom innom min blogg og les om kommunisten. Jeg har fisk på deg. Hei. Hun heter Lundekvam. Lundekvam. Hun heter fucking Lundekvam. Lundekvam. Blogg.no. Hei. Her har vi Christian, han er drita full. Skal få ikke sitte skikkelig engang. Christian, kanskje du drikker litt vatten et eller annet? Ja, det er ikke kødd. Nei, enda nei. Du skal ikke få røykål. Andreas! Hei! Låner litt. Nei, Brita, går du? Hvorfor det? Hvorfor går dere? Jævla unødvendig. Jeg tuller. Ha det, små folk! Tommy! Nei, jeg filmer. Ja, flott, Tommy. Andreas, Maren, Nils og Aksel. Det er bra, Andreas. Hva 10 minutter? Ja, jeg kjedet meg, så jeg måtte gjøre noe da. Hæ? Filme. Meg og Maren. Hva er det? Jeg skal kjøpe. Tom. Faen, alt er tom. Den er ikke tom. Ja, jeg drikker selv, jeg liker selv. Jeg vet. Hei Nils, det er bra med deg? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Hvorfor er det deg da? Jeg kan få plassen her da. Der ja. Ja. Du, jeg må rett og slett stoppe filmen, for jeg må bare grådig på do nå. Så vi snakkes etterpå. Ha det!